Hei sann, og velkommen til en ny video på min YouTube-kanal. I dag skal vi kjøre en Q&A, rett og slett fordi at uka her, og i disse koronatider, så er det veldig vanskelig å finne på noe å gjøre. Jeg sitter stort sett inn sammen med katta mi, og spiller litt, trener ganske mye, og ja, det er egentlig dagene. Så i dag så har jeg dratt fram påskestolene. Det er jo påskeuke nå, og ja, gul og fin. Så nå er jeg virkelig klar for å få litt påskestemning her, og jeg stilte spørsmål på Instagram i går. Spørsmålene kommer jo, har jeg da funnet her nå. Så da tror jeg egentlig vi bare skal sette i gang med spørsmålene. Og det første spørsmålet som jeg fikk var: trener du like mye som du gjorde før koronatidene? Det gjør ikke jeg. Jeg trener nok nesten mer nå enn hva jeg gjorde før. Fordi tidligere nå så har det jo vært vinter, og da har jeg stort sett gått skirenn hver helg. Og da har jeg hatt lite tid til å trene så mye, mens nå så er det jo egentlig ingenting å gjøre. Og da prøver jeg å trene 1 til 2 ganger om dagen. Det blir vel stort sett 2 ganger hver eneste dag. Så nå er det faktisk sånn at jeg trener mer enn jeg kommet til å ha gjort hvis det ikke har vært korona. Da hadde jeg nok mest sannsynlig tatt livet litt mer med ro og hatt andre ting å gjort. Men nå så blir det trening og enda mer trening. Så dessverre mer trening nå, ja. Så jeg har fått et neste spørsmål da, jeg tok med litt som en fleip. Fått spørsmål av en som jeg kjenner ganske godt, som spør hvem av dine kompiser er best i Fortnite. Og det er jo da definitivt ikke Kristoffer Lurvik, eller Julejøen som han heter på Fortnite, så han er ikke noe. Neste spørsmål. Har du lyst på barn? Eventuelt, hva skal barnet hete? Nei, jeg har ikke lyst på barn sånn som ting er akkurat nå, nei. Jeg har mer enn nok med den katta, og synes at det er slitsomt nok, så jeg skal ikke ha barn med det første. Og et navn, der er jeg ganske blank. I hvert fall ikke Ola, det er det sikkert. Når du var 12-13 år, vant du KM eller NNM, altså her er jo nordnorsk mesterskap, eller SMN som er SNM, sørnorsk mesterskap. Nei. Midtnorsk mesterskap. Midtnorsk heter det. Men det er MNN, ja. I hvert fall. Nei, jeg var ikke det. Jeg var ganske langt unna. Jeg var vel, jeg mener kanskje at jeg var på midtnorsk, så var jeg vel en sånn, så vidt topp 20 da kanskje, hvis jeg var heldig. Så jeg var ganske dårlig som liten. Det var vel ikke før jeg først ble 18 år at jeg vant mitt første litt sånn ordentlige skirenn, så det er klart, det var noen tyngre år der, ja. Neste spørsmål er om vi skal pusse opp huset. Og som dere ser, så vi er veldig glad i ubehandlet furupanel. Neida, men det skal pusses opp, det er planen. Vi har bare ikke kommet så langt ennå. Og så er det litt sånn restriksjoner. Vi har jo egentlig et hus som ligger rett innenfor markagrensa, så det betyr at vi ikke kan, vi må søke om alt som skal gjøres. Og det har vi ikke gjort ennå, så vi må søke om å få endre. Og så klart vi kunne ha pusset opp innvendig, men vi får se. Vi har lyst til å få på plass ordentlig treningsrommet i garasjen og litt sånne ting, så vi må prøve å få det på plass først. Men målet er jo at vi skal pusse opp i hvert fall. Teknikken brukt i sprintbakken i året var helt vanvittig. Har du trent spesifikt på den også? Jeg har vel egentlig ikke trent sånn spesifikt på den. Jeg har vel, når jeg visste at vi skulle gå en sånn bakke, så klart jeg har kjørt noen drag i bratt motbakke. Selv om det kanskje ikke så sånn ut i Tour de Ski, så har jeg faktisk trent litt motbakke. Men jeg tror bare at jeg hadde en god dag, og at kroppen funket. Jeg har ikke trent noe spesielt på det, men jeg har vært ut og øvd litt. Hvordan skal du slå Bolsjunov til neste år? Svaret der er ganske enkelt. Jeg skal vel slå mye mindre, det er det som er planen. Så ved at jeg ikke skal slå denne boksemaskinen, så håper jeg at det skal være med å bidra litt. Og hadde jeg holdt meg unna den, så kunne det jo vært spennende. Så det er klart, det er vel førstepri, holde seg skadefri. Og så får vi se om så er det jo en jobb som gjøres da. Det må trenes bra. Han er jo i vanvittig form. Så det er så enkelt svar som at jeg må trene mer og bedre. Hva ville du egentlig bli som liten? Jeg hadde alltid hatt en drøm om at jeg ville bli fotballspiller da. Det var det som var den store drømmen. Så til alle dem som er fotballspillere, så er jeg sjalu på dere. Det var det som er konklusjonen. Så Men jeg er veldig fornøyd med tilværelsen, altså. Men målet var altså helt klart å være fotballspiller.
Hva løper du 3000 meter på? Og det begynner å bli, synes jeg sprang 3000 meter. Jeg husker jeg sprang det på videregående, og da mener jeg at jeg sprang på rett under 9,20, eller på 9,18, ja, rundt 9,20 da. Men jeg vet ikke hva jeg springer på nå, så det har vært artig å teste, så det kan jeg at jeg skal prøve å teste i løpet av våren nå, for rett og slett bare for at det har vært interessant å sett, men hvis jeg skulle tippe, så tipper jeg at jeg springer på, ja, at jeg springer på 9 blank, det er fort, rundt 9 blank da kanskje, ish, mellom 9,10 og 8,50 en plass, tipper jeg. Her kommer et ganske artig spørsmål faktisk. Her har du fortalt Marcus og Martinus at du kjøpte stashet deres under Olavsfest 2016. Den historien kan jeg forklare. Det som var at når Olavsfestdagene er en sånn festival typ, som er i Trondheim, og da skulle Marcus og Martinus spille der da tilbake i 2016. Jeg må ha vært tidligere enn 2016. Ja, samme. I hvert fall, jeg husker ikke helt når det var. Greia var at da fikk jeg i oppdrag fordi at klubben min, Byåsen, hadde dugnad på Olavsfestdagene. Vi skulle hjelpe til å rigge scene og alle sånne ting. Da fikk jeg i oppdrag å handle riderlista til Marcus og Martinus. Så det var da jeg kjøpte stashet deres, og det var ganske artig, for det var en riderliste som var ganske vanskelig å få tak i. For det var sånne spesielle bruser som jeg ville ha. Så jeg synes det var knallartig at det var en sånn, jeg fant jo aldri den type brusen, så jeg håper de var sikkert litt skuffet når de kom på backstage der, og den brusen som jeg aldri fant var ikke der, men jeg letet overalt. Alle butikker i Trondheim var innom for å se om de hadde den brusen, men den fantes ikke, så beklager det til Marcus og Martinus, og så var det litt artig å se den riderlista. Jeg skal ikke utdype noe mer, men at det var litt brus der, det var det. Can you still play cello? Nei. Nei, jeg kan ikke det. Jeg tror det er vanskelig, men jeg har et klipp fra da jeg var liten, så vi kan jo alle sammen bare se og nyte klippet her. Og riktig nok, fra det klippet her er fra min konfirmasjon. Glansdager. Det er glansdagene. Da var jeg på mitt største også. Så her er konfirmasjonen min når jeg spiller cello. Vær så god. Sett dere tilbake i stolen og nyt det. Har du nådd toppen? Jeg har pika nå. Jeg har nådd toppen, så nå går det bare nedover. Så jeg spiller hvor vi ender opp, men ja, det er ikke noe tvil om at jeg har nådd toppen, så... Men det kan jo at man kan komme seg opp mot toppen noen gang, at man får noen sånne comebacks. Du får håpe det. Eller at det bare var en luretopp. Det kan jo vært. Ja. Det kan være begynnelsen. Ja. Og bare starten. Ja. Ingen vet. Tida vil vise. Hvor mye er maksen din i benkpress? Og den er ikke så mye. Jeg har trent ganske lite benkpress opp igjennom. Men jeg husker på videregående så tok vi noen runder, jeg og noen kompiser, og da tok jeg 80 kilo. Og da holdt jeg på å basja på meg. Så 80 kilo er maksen min, og det er jeg veldig, veldig godt fornøyd med. Ikke spør Ola hva han gjør. Hvordan lager du Klæbo-sveisen? Det er ganske enkelt. Det er 2 ting da, som er viktig. Det er jo selvfølgelig bevegelsen med hånda. Start her, og så gå oppover, og så skal man litt ned igjen. Det er liksom greia. Det andre punktet, det er at man må ha riktig voks. Det er jo, dere vet jo hvordan voks det er. Og det er jo hufs. Så det er kluet for å få Klæbo-sveisen. Så Ola har litt å gå på ennå. Han har ikke lært seg den bevegelsen her ennå. Men han prøver bakom kamera her. Han er litt trøtt i år, så. Nei. Når blir hytta di ferdig? PS, stor fan av deg, Johannes. Hytta, den er faktisk ferdig. Men så har det seg sånn i Norge at vi har det hytteforbudet.
Så den hytta står ferdig på Skeikampen, og Gjørabygg har gjort den helt ferdig, tror jeg i hvert fall. Det var siste melding jeg fikk. Så jeg gleder meg veldig til jeg skal nedover og ta over den, men når det blir, det vet jeg jo ikke da. Det blir jo etter påske en gang sikkert, og når de bestemmer seg for at man kan dra på hytta igjen. Men før den tid så får ikke jeg tatt over den, og da står den der og skinner i sola på Skeikampen, som jeg ser har sol hver eneste dag nå. Så det er litt tungt, men det går veldig fint. Så jeg gleder meg selvfølgelig masse til å ta over den, og når jeg tar over den skal dere jo selvfølgelig få se den. Så nå har jeg jo, kan jeg hende at Ola har tid til å være med ned, at vi kan få filme den skikkelig også. Så det håper jeg, men det er i hvert fall planen, så jeg skal love dere at dere skal få se den i det jeg tar over den. Favoritt-youtuber, det er David Dobrik. Alle må gå inn på vloggene hans, det er kanskje det artigste jeg ser i løpet av en dag. Altså jeg synes det er så artig. Så hvis jeg skulle ha valgt hvert noen, så er det akkurat han. Det tror jeg har vært så artig. Så han er min favoritt. Hva har du på tacoen? På tacoen så har jeg enten kjøtt eller fisk. Jeg prøvde faktisk fisketaco i går, det var knallgodt. Jeg har spinat på. Jeg har mango, avokado, agurk, løk. Litt ost, geitost riktig nok. Og så, hva mer bruker jeg da? Og sweet chilisøs også. Det må alle sammen prøve, det er faktisk knallgodt. Prøv sweet chilisøs i stedet for tacosøs. Det er toppen av lykke. Jeg synes du bør få deg en signaturfeiring når du kommer i mål først. Jeg er helt enig. Jeg skulle hatt det, men jeg skulle hatt en skikkelig signaturfeiring som jeg kjenner at er tingen. Så hvis dere har innspill, så er det bare å sende dem til meg på Instagram, så skal jeg se om det er noen jeg synes er skikkelig bra. Så skal jeg ikke se bort ifra at jeg kanskje, hvis jeg vinner skiren igjen da, gjør det. Jeg håper det. What time do you usually go to bed? Det varierer litt, men jeg prøver å legge meg ganske tidlig. Jeg er ikke noe sånn, jeg liker å stå opp tidlig om morgenen, så jeg liker ikke å legge meg alt for sent, men noen dager så sklir det selvfølgelig ut, men at jeg stort sett søv til klokka 11, det tror jeg det er ganske vanlig, ja. Kanskje tidligere også, men sånn hvis jeg skal si... Søv til 11? Legg deg klokka 11, mener jeg. Nei, at jeg har sovnet 11, mener jeg. Ok, ja, sånn ja. At jeg så sier at jeg legger meg halv 11 til, ja. Halv 11. Hvis den ser ut, så har den lagt seg kvart over 11. Ok, neste spørsmål. What was the highlight of last season? Høydepunktet tror jeg kanskje må ha vært Trondheim, og sprintseieren i Trondheim. Så jeg tenker vi bare la oss ta en liten titt på det faktisk. Have you ever seen Ola not smiling? Because I haven't. Jeg har sett det ganske mange ganger, jeg har sett den ikke smil. Og i familien vår så kaller vi til Ola når han har svartøyene, som vi kaller det. Så er han så sint at det går ikke an å snakke til han. Og det skjer. Og det skjer med jevne mellomrom. Så, det er lenge siden. Ja, nå bor ikke jeg hjemme, så nå får ikke jeg sett de svartøyene like ofte. Men at han er sint, og at han ikke alltid smiler, det skjer. Det skal jeg love dere. Og det skjer, ja, ikke ofte, men det skjer av og til. If you could meet two person from this world, who will it be? David Dobrik. Rett og slett fordi at han er så artig som han. Og så tror jeg kanskje jeg ville ha møtt en... Etter søren. Jeg er usikker. Kanskje Ellen fra Ellen Show. Ja. Hun virker ganske rå. Den kan jeg faktisk være enig i. Ja, jeg tror kanskje vi ville møtt dem to. Ja. Det er ikke noe dumt det. Hvorfor da? Kan du fortelle om hverdagsrutinen din fra du står opp til du legger deg? Det kan jeg gjøre. Står opp. Spiser 3 brødskiver. Og så får jeg rett ut og trene. Kommer jeg hjem, så dusjer jeg. Så spiser jeg igjen. Så ligger jeg enten på sofaen eller gjør ting som avhenger av hva dagen som skjer. Så spiser jeg igjen. Så får jeg ut på en ny økt, som regel. Og så kommer jeg hjem igjen, dusjer jeg, spiser på nytt.
Så sitter jeg gjerne på sofaen og ser litt på TV-en, eller spiller litt, eller noe sånt. Så spiser jeg igjen kveldsmat. Så går jeg og legger meg. Jeg pusser tennene først da, og så legger jeg meg. Det er en helt standard dag, i hvert fall i disse koronatider. Det er ikke noe annet her. Og så har jeg fått et spørsmål fra en ganske god venn av meg. Access skiing is dying. What do you think athletes could do to help the sport grow? Og det er jo klart at sporten vi hjelper med er avhengig av snø. Vi er avhengig av profiler. Vi er avhengig av at folk er med og, hva skal jeg si, bidrar. Men det jeg tror er viktig er jo at man klarer å kanskje begynne å se litt mer på tvers av nasjoner. Kanskje skape noen relasjoner som gjør at man ikke kanskje alltid skal konkurrere land mot land, men at man kanskje skal konkurrere lag mot lag. Jeg tror vi er nødt til å begynne å se på, prøve å ta inn litt tips fra, eller se litt på hvordan andre typer idretter gjør ting da. For eksempel sykkel. Se litt på hvordan de gjør det. Ikke nødvendigvis at man skal ha lengre løp, men at man på en måte kan ha mer et type samarbeid som gjør at kanskje kan bli mer taktisk. Sånne ting. Jeg tror i hvert fall at det er viktig at man som utøvere er positiv på å flytte skirenn dit det er folk, ikke nødvendigvis flytte lenger unna folk for at det er der det snø. Vi må prøve å finne konsepter som gjør at folk faktisk gidder å komme og se på. Og derfor er det jo synd at sånn som type skirenn som Drammen, hvor vi går i byen hvor det er mye folk, det er jo et skirenn som i hvert fall publikumsmessig er veldig artig å se på, tror jeg. Og for oss utøvere så synes jeg i hvert fall det er veldig artig å gå der, for det er mye liv. Så jeg tror FIS og vi som utøvere er nødt til å prøve å ta et ansvar på å finne ut hvor skoen trykker, og hvor er det vi kan sammen bidra. Og jeg tror det at vi begynner å stille litt spørsmål om hvilke type modellene og sånn er i dag, tror jeg er kanskje det viktigste. Og det er en start. Så jeg og han som har stilt det spørsmålet her har diskutert det mye, og vi liker å trene sammen. Og som dere skjønt så er jo ikke han norsk. Så jeg tror det er viktig at vi begynner å se litt større på ting og tenke på sporten vår, så det må alle utøverne være med å bidra på. Så det. Sorry for langt svar, men da fikk dere det. What do you think you will do after you retire from skiing? Jeg tror jeg vil holde på med noe som selvfølgelig har sikkert litt med sport å gjøre. Og så tror jeg at jeg har veldig sansen for økonomi, så jeg vil helt sikkert gjøre ferdig studiene. Men at jeg har lyst til å gjøre ting som kan være med og bidra til at andre kan lykkes innenfor noe annet, det er nok kanskje det jeg har mest lyst til å gjøre. Rett og slett for at jeg har lyst til å være med og på et vis skape resultat i noe annet. Kanskje ikke nødvendigvis i langrenn, men på andre ting. Så jeg vil nok være med og bidra på noe som jeg ser er givende, men kanskje innenfor et helt annet felt. Jeg vet ikke. Så det får vi se på. Men at jeg kanskje innenfor økonomi, faktisk. Det tror jeg er det sånn som det ligger an akkurat nå. Men jeg håper en stund til. Og det tror jeg var det for denne vloggen. Men jeg tenkte det kommer veldig mye spørsmål om meg og Pernille. Og hvordan vi møttes, og når, og bla bla bla. Og jeg tenker at da kan vi heller gjøre det i en senere Q&A, hvor vi begge to kan sitte her og snakke om alt om oss. Så da tar jeg ikke noe spørsmål om hun nå, men da tar vi det senere. Og så vil jeg bare si at jeg håper alle sammen har en fin påske, og at alle får det trivelig selv i disse tider. Og så er det bare å ta vare på hverandre, det er viktig. Og så ses vi om en uke med litt påskestæsj neste uke også. Så da vil jeg bare si god påske, folkens, og ta vare på hverandre.